Du, Ole Mann, hvem er det du minner meg om? Paul Nyman? Å nei, ja, du mener ny jakka, ja. Nei, takk skal du ha, det var jeg... Har du ny jakke? Nei, jeg så ikke det. Nei, det er Nyman, du. Nei, det er ikke han, det er Redford. Robert Redford. Å ja, det er buksene du tenker på. Jeg er også ny, nemlig. Nå er det dyre som bare tusen. Å, er det nye? Nei, jeg la ikke merke til det, men nå vet jeg det. Nå vet jeg det. Roger Moore. Du ligner noe fenomenalt på han, Roger Moore. 007. Ja, nå vet jeg hva du har sett, altså. Det er ny slipset mitt. Deres bok, rett fra Paris, vet du. Å, har du nytt slips også? Ja, du får gratulere. Nei, det er ikke det. Solbrillene, dem er steintøffe. Solbrillene? Det er jo bare noen greier jeg kjøpte hos Esso. Det koster nesten ingenting. Hos Esso? Ja. Nei, dra noe på lopphavet. Du, se meg, hvorfor kjøpte ikke du både jakke, slipp og bukser hos Esso? Og så hadde jeg kanskje lagt merke til den. Pers bok, din tulling, det. Alene, så enkel og så fin. Alene, gitaren triller fram en liten sang. Piano og gitar i sammen strenger lager lyd. I sammen klanger bringer fram en liten sang. Skalan är allt det du tränger. Vårpuss på bilen, Gudny. Du skjønner at, se her. Du, hva er det for noe? Dette her er vårpussposen, det er så. Her er det mye rart, skjønner du. Det er posen med Ferrari. Her har vi autovask, den lille der. Svamp, pussegarn, syntetisk pusseskinn og Sabilex. Sabilex, hva er det for noe? Det er avfettingsveske med polerende egenskaper. Det er sånn to fluer i en smekk, det vet du. Og hele posen koster bare 90 kroner. Ja, men er det billig, det? Billig, ja! Hør nå her da, Gudny. Gjør du en skikkelig jobb med Esso vårpusspose, så blir bilen din så fin at du gidder ikke å bytte den inn. Ja. Da begynner 90 kroner å bli billig, vet du. Det er ren sparing, det. Å ja, og du kan kanskje jeg få ny kåpa også? Det finnes ikke sånne vårpussposer for kåper, ja.
Syns du bilen din gråere, tristere og kjedeligere enn andres? Forsøk en vask på nærmeste SO-stasjon, så kanskje den ikke så grå som du tror. Nei, for min den ble noe knallgrønn den da, sjø. Ja, miraklenes tid ikke forbi. Prøv vaskemaskin hos SO Duo. Jo, Bjarne, det greit. Jeg skal fikse det. Ja, jeg stikker innom med deg, vet du. Akkurat, Uniflo. Ok, du. Ha det, alle. Altså, du skal ut igjen, ja? Ja, liten tur. Så ha det hyggelig, da. Ja, hva mener du med den tonen der? Hyggelig? Jeg skal ned på bensinstasjonen. Ja, da, jeg hørte nok det med Unni. Hæ? Unni? Du, jeg skal bare ned og kjøpe noe for Bjarne, jeg vet du. Skal jeg ringe og spørre ham for deg, kanskje? Ja, men så gjør det, da vel. Så vil han fortelle deg det at jeg skal ha to bokser Uniflo. Uniflo? Hva det her? Olje. Så det smørolje til og med. Og det til og med fra Esso. Var det noe mer av det? Nei. Du skjønner, jeg trodde du skulle treffe en som heter Unni. Du kan få gå og treffe her selv. Esso-stasjon på hjørnet. Her har du penger å få ut fingeren. To bokser av takte. Og så ikke flørt med bensinpumpa, for da får jeg ringe krisesenteret. Yeah.
Før vi drar videre, jeg må bare fylle bensin, og da blir det nesten, jeg nødt til å dra inn på SO på hjørnet her, altså. Det noen forskjell hvor du fyller den her? Ja, det må være SO. SO-bensin for en ja, men det noe billigere der, da? Nei. Ja, går bilen bedre, da? Nei, da. Ja, bruker den mindre på mila, da, kanskje? Nei, langt ifra. Ja, men i himmelens navn, hvorfor fyller du på samme SO-stasjon bestandig, da? Det jo ikke noe fordel i den. Ja, har du sett den dama som jobber det? Å, din gamle gris! Världen är vår.
SO stålradial, dekke med utvidet garanti mot spisse steiner, høl i gata, glasskår og lignende. Med andre ord, det det ideelle dekket for norsk veistandard. Ja, så det garanti mot fabrikasjonsfeil også? Du, det tror jeg bare noe SO sier for at det ikke skal bli så pinlig for veimyndighetene. Ja.
Du, i år har jeg det helt klart, altså. I år skal vi ha litt av en ferie, full av eventyr og overraskelser. Safari da, kanskje gjennom junglen med elefantrifle med de opp til sikte? Nei, vi skal på bilferie. Ah. Det vi gjør, vi kjører etter SO-veikart. Er ikke det spennende? Jo, det er jo helt råtøft det der. Det blir vel langs Mjøsa da, det er jo festlig hver gang det. Nei, altså det en ting er riktig at SO har meget detaljerike veikart over Norge, venn min, det jeg enig i. Men de har også kart over alle vesentlige turistmål i Europa. Og du Ole, da gjør det litt romantisk. Da drar vi til Åland. Åland? Ja, du har nå alltid vært veldig flink til å plukke ut det som er vesentlig også, da. Det var sent en kveld, jeg hadde spelat på en marknad. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla, något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det då blir jag glad. Jag svarar lite enkelt som man gör. Du, din hund kommer säkert till himmelen när den dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man, då blir jag glad. Honom var frågan så viktig att han förtjänar ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt om hundar som dör på jorden får stanna kvar? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig i himlen. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man, då blir jag glad. Gratulerer med dagen, Målfrid. Svær diger pakke, gitt. Hva er det for det? Vårpusseposen fra Esso. Ja, ble du glad da? Du strålende. Nei, ja, nei, det der var gøy. Altså, bilvask, det er fenomenalt. Også vårpusseposen fra Esso. Ja, du, jeg må si det at det er hyggelig at du likte den, altså. Jeg var ikke sikker på om du ville like den. Det er jo kanskje ikke så vanlig gave. Den skal jeg bruke allerede i kveld, ja, altså. Hurra! Ja, det er sant. Også mamma kommer i kveld, så kan du få underholde henne da, vet du. For jeg kan jo ikke jeg nå, vet du. Jeg må vaske bilen, ja. Good luck da, Arthur.
du kan være hyggelig det der der. Trail and full of zombies. I met a strange lady. She made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under? A living low and then plunder. Did you hear that thunder? You better run, you better take cover. Da skulle alt være på plass her, du. Lommelykt og kassettspiller og reiseradio og showen er sikret, kjære venn. Ja, men har vi batterier da? Nei, men gud, hva gjør vi nå? Butikken er jo stengt og vi må kjøre. Ja, men SO er åpen, skjønner du. SO er alltid åpen, og SO transistorbatterier, det er topp det. Åh, takk og pris. Hva skulle vi gjort uten SO? Ja, jeg kunne jo ha sunget for deg, jeg vet du. Ja, nå er det det at jeg hadde tenkt meg en hyggelig ferie, jeg vet du. Du kan brenne gamle drev og si at du fri, og du vil så gjerne.
Du, når vi skal dra nå på biltur til helgen, så ville jeg sette pris på om du for en gang skyld kunne la være å punktere. Ja, jeg gjør så godt jeg kan. Ja, nei, du gjør jo ikke det da, vet du, så godt du kan. Det vil si Esso stålradial med utvidet garanti mot spisse steiner. Ja, du, det det mye av det. Husker du da vi var på Grua? Ja, så mot høl i gata. Ja, altså, da vi var på Hønefoss, der var det høl. Og så mot Glasskår. Ja, det var jo derfor jeg punkterte sist, for da skulle jeg bare, ikke sant? Ja, du, i stedet for å komme med alt det der sure du prater om, kan du ikke heller komme deg ned til Esso og kjøpe stålradial? Jo, jeg skal gjøre det. Det er bare en ting, og det er at bilen er punktert. Åh! Esso Uniflo, verdens beste smørolje. Med Uniflo vil du glemme at det er noe som heter bilproblemer. Åh, det der er et hakk for hard, altså. Det kan ikke være sant alt det du sier her. Du, her er en liten ting, altså. Som jeg gjerne vil at du skal tenke over før du begynner å blande deg opp i dette. Har du sett konkurrentenes annonser? Ja, selvfølgelig har jeg det. Ja, vel, da hadde jeg holdt kjeft, hvis jeg var deg. Jag tycker om, vill jag finna nu och här. Gjorde för både,
Esso vårpusspose. Kun kroner 90. Ja, og det koster den fordi Esso er 90 år i år. Det blir 1 kroner året, det. Ja, det er der du er sinke, vet du. Du skulle kjøpt den der du i 1933. Da var den billig, da. Whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The movie points reflect the stars that guide me toward salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. To me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Right, the sugar is killing me, J-Lo eyes just like Olympus.